Da sitter vi midt I salaten på Hornøya. Nå det jo muse stille her, det helt vilt, altså vanligvis så det jo stappfullt. 100 000 sjøfugler som holder til her. Lunda, toppskarv, lomvi, det en kakofoni uten like. Nå det kun stormsvala igjen. Da skal vi ut og se etter stormsvala på Hornøya. Vi på vei ut for å se etter stormsvala. Fuglefjellet helt tomt. Det enormt rå stemning her. Altså. Helt stille. Eneste fuglene som skal være her stormsvala. Med Hornøya, at hvis man bare kommer med seg selv og ingen mat eller drikke, så kan man spise blomster.